Hallo alle YouTube, velkommen tilbake til en ny episode av Ludvig Spillers Light 2. Vi skal gå tilbake til skjulestedet, fordi at vi ikke... Oi! Vi drukner! Og det er ikke bare drukt meg selv, det er egentlig raskere. Det er en raskere måte å komme tilbake til skjulestedet på. Vi gidder ikke å gå hele veien tilbake. Det er lettere å bare gjøre sånn. Vi har vel oppdraget til Sly igjen, og ikke det? Jo. Det ene vet jeg i hvert fall er å paraglide over til den øya og hente et egg fra den ørn. Og så har vi et oppdrag til, men den er litt usikker på hva det er for noe. Jo, det er det inni fyrtårnet selvfølgelig. Det er faktisk dritkult. Åh, det er en av yndlingsoppdragene mine. I en av de. Jeg har veldig mange yndlingsoppdrag, merker jeg. Åh, det her er det med fyrtårnet, faktisk. Nice. Så, du vil meg gå inn der og buste det opp? Det høres som arbeid for Murray. Faktisk, denne jobben vil kreve alle tre av våre skiller. Nice. Den døren er lukket, og du er den eneste kapabel av å klive opp til hatchen på toppen. Når du er inne, snikk ned til grunnen og la oss inn. Vi vil hjelpe deg å finne jobben. All right, see you on the ground floor. Yes, så Sly får møka jobben av å klatre på toppen og slippe de andre inn, rett og slett. Det er det Sly skal gjøre. Murray og Bentley kommer da inn, og så får de gjøre resten av jobben etter det. Oi, der var det litt vanskelig å komme opp til is. Oi, jeg må kanskje passe meg litt for istapene. Oi, det er kanskje litt sånn tricky iblant, men vi får det vel til. Her er ikke noe vits å... Nå er jeg redd for istapper, fordi jeg er på, holdt jeg på å si, på utsida, ikke på innsida. Åh, jeg skulle slått den ned i stedet for å ta det der smash-angrepet, for det er mye kulere å dytte den ned. Da er det lengre enn i å bli med skada. Det er alltid mye mer morsomt. Så vi skal vel bare i bomben din da. Og så var det her igjen. Ja, vi kan egentlig bare spurte ned av det. Jeg husker ikke hva den der røde dritten var for noe. Men jo, vi skal klatre opp igjen etterpå, vi skal jo ikke det. Det tror jeg faktisk. Vi ser hvor er... Der er døra! Åpne opp! Åpne opp! Det får jeg ikke lov til. Jo, det fikk jeg lov til. Nå du knuser den selvfølgelig. Du ser bare Anna i bakgrunnen. Altså, det er bare å se på. Altså, bra. Det er også sant. Bank han her, Murray. Hva skjer med Murray? Murray blir grisebanket, stakker. Oi, han løfter bare der, ja, ok. I found another glitch. Hva skjer nå? Ok, nice. Knuse pærene mens vi. Så vi nå gjør det. Jeg tror de har bugget seg, eller? Det ser sånn ut. Se på den buggen da. Eller har de ikke bugget seg? Det tror jeg kanskje ikke de har. Nei, for nå skal vi klatre opp igjen, og det stemmer. Get climbing, Sly. We can't keep this thing reversed forever. Nei, det her er vanskelig altså. Du må bare bytte tøv etter. Den som ikke kommer lase på, kan du si. Ah, der ble vi tatt av lyskasteren, faktisk. Not good. Not good at all. Dø.
Og du skal dø, men du døde ikke, så da driter vi deg. Og nå må vi opp igjen, ja. Blant er vi teite. Ok, vi skal få til nå. Hopp. Det er veldig heavy. Merry sit-sit-sit-tatt, ass. Ok. Ikke ta meg, vær så snill. Slutt å sende... den laser på meg! Det er slemt å sende laser opp på meg. Der har vi den. Ok, da er det den vi skal dra i. Da! Ble vi ferdig med det. Vi gjorde det! Dritbra, ass. Jobb completed! Yes, dra jo det, det er bra det, ass. Det er bra det, ass. Da har vi det oppdraget med ørnen igjen. Og så er det vel tømmerhoggslekene etter det, og det er så dritkult. Hvor starter man det oppdraget? Det er starter man... Man starter jo det faktisk på toppen her. Det passer jo faktisk utmerket. In order to overcome Jean Bisson and the Lumberjack Games, we'll need to enlist the help of the giant Canadian Eagles. Yes, vi skal jukse oss. Their nest is out on that iceberg. Steal one of the eggs, and then bring it safely back to the safe house. We'll use it to direct the Eagles' protective instincts against Bisson. Sure, sounds easy enough. Except for the part where I have to swim a half a mile through freezing water. Why swim when you can paraglide? With the oil mains all destroyed, the pent-up combustible materials have just caught fire. I see. The updraft created by the flame should fly bort dit, faktisk. Det dritpraktisk. Stay out of the fire. Get too close, that old grizzle face will be eating barbecue. Dette skal vi klare. That's a charming image, Bentley. Dette skal vi klare lett, ass. Det er litt vanskelig å fly bort dit, selvfølgelig, men vi får det vel til. Så nå skal vi bort på den. Vi må ikke komme for langt ned inn, det er liksom greia her, da. Da brenner vi oss, sånn som Bentley sa. Det kan vi ikke gjøre, altså. Så hvis du lurer på om jeg bare kan slippe hanglederen og bare ta den på slutten, og så det går fortere, eller hva jeg skal si, så går ikke det altså, fordi at da brenner den seg. Fordi det er veldig varmt nederst i denne, hva heter det? Tornado-olje-tingetangen? Olje-tornadoen? Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det for noe, ja. Luftstrømmen. Noe i den døren. Ja, det er varmt i de greiene her. Nederst på de i hvert fall. Eller kanskje hele er varm, men den er dritvarm nederst. Det er i hvert fall mening. Da flyr vi bare ut på øya. Nå har vi... Oi, nå kommer ørnene. De må vi faktisk passe oss for, altså. Nei, det ser ikke så veldig vennlig ut. Nei. Nei! Han har ikke noe våpenslag. Han har den stokken sin, da, men. Han har ikke noe revolver, liksom. Nei, vi skal passe oss for de. Åh, dodging skills pro level 82. Nice. Da er det bare å klatre opp, og så tar vi det der egget, og så er vi ferdig. Se her. Canadian Eagle Egg. Vi blir all set to the Lumberjack Games. Det er dritt nice. The Lumberjack Games skal vi nok ta i neste episode, da. Det er noe av det kuleste jeg vet om. Lumberjack Games, altså. Det er det kuleste i hele Sly-serien, kanskje. Jeg synes i hvert fall det. Kall meg gjerne sær. Men det er jeg ikke. Jeg er vel kanskje litt sær. Eller litt, jeg er ganske sær, faktisk. Sære person av meg skal du lete lenge etter. Finnes sikkert noen. Da klarte vi det også.
Da har vel han en lyspresentasjon som kan avslutte episoden med. Det har han, vet du. Det nice. The Lumberjack Games are upon us. Now, Operation Canada Games, liksom. None of us are skilled enough to beat John Bassad at his own game. So, though it pains me to say it, we'll have to cheat. Vi må jukse, ja. Murray, you'll participate in the power log chopping competition. Get us a good score, and then let Bassad up for his turn. While he's chopping, I'll sneak the eagle egg into his trousers, and the protective parents should disturb his axe swings. Sly, given your ascension skills, I've signed you up for the ice wall climb. We'll keep Bassad from beating your score by pulling him off the wall with some nearby grappling lines. Yeah, nice. I'll represent our team in the log rolling competition. With my knowledge of rotational mechanics, we're sure to get a stupendous score. Sly will be in charge of crushing Bassad's log, so he has no chance of beating it. If you guys are ready, I say we head out and show these meathead lumberjacks what we're made of. Ok, men det skal vi dessverre gjøre i neste episode. For da tar vi Lumberjacks Games der for å avslutte episode... Er det episode 7 vi er på nå? Det er det vel. Da avslutter episode 7 med Lumberjack Games. Så husk å trykke liker, husk å trykke abonner, så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!